Appen Snapchat, de har muligheter til å gjøre om virkeligheten. Det gjør de med å bruke filter, men som filterne i virkeligheten algoritmer som gjør om virkeligheten. La oss se hvordan dette fungerer. Du, jeg har vendt kamera mot meg selv, og så går jeg og så trykker jeg på skjermen. Det du vil se på bunnen her nå, det at du vil få fra mange forskjellige filtre. Her har du en mannlig versjon av Magnus. Og hvis jeg trykker her, så har jeg en kvinnelig versjon av Magnus. Det du vil se etter hvert som jeg trykker på disse forskjellige filterne, det jo at jeg gjør om virkeligheten. Her har du barneversjonen av Magnus. Og disse filterne, noen konstante, og noen kommer til å forsvinne fra uke til uke. Hvis jeg nå ønsker å ta et bilde av meg selv, så trykker jeg på bildeknappen. Og så kan jeg trykke nede i venstre hjørne for å lagre dette her. Og så kan jeg eventuelt sende dette videre til noen. Så her finnes det mange forskjellige filtre. Oi, der var det skikkelig spooky. Som jeg også koselig. Og så jobber jeg meg gjennom, og så finnes det da mange forskjellige typer filter som jeg kan jobbe med. Og hvis jeg ønsker å spille inn en film, så holder jeg knappen inne. Ja, da velkommen til dette lektorkurset i Snapchat. Og så ja. Da, velkommen til det. Kunne jeg tatt vare på den også hvis jeg ville. Så her det å leke seg fram, finne gode løsninger på det du måtte ønske. Og du kan få til å lage litt forskjellige budskap da, i forhold til hva du ønsker å formidle med det du lager. Lykke til med å prøve dette på egen hånd.